Ja, hallo og god morgen, værvenner. Så dere ser, så er vi ikke akkurat i Merida nå. Vi er på en strand, rett ut forbi Alicante. Her er jo været ganske fint, men det blåser noe sinnssykt. I går hadde vi en riktig fin dag. Ja, det har jo blitt en stund siden værblogger. Og jeg vet ikke om det blir noe særlig mye av det før vi er tilbake igjen i Merida heller. Jeg tenkte bare at jeg ville minne dere på at det finnes reisebrev. Flere stykker av dem. På den kanalen så heter Spania-bloggen på YouTube. De aller fleste er med god musikk, så de kan ikke spilles av på mobile enheter, sånn som iPhoner og iPader og lignende fra Samsung og andre leverandører. Du må spille det på PC. Det er litt synd. Jeg vedlegger en fra i går. Den kan nemlig spilles av på mobile enheter. Dere får ha en riktig, riktig god onsdag. Hola amigos, vi har forlatt stranden i paradis og kjørt til stranden rett med flyplassen i Alicante. Det er på grunn av at en som er med på turen nå må til Norge. Det er jo ganske triste greier, men sånn er det. Så nå skal vi da fortsette bare to fra i morgen av. Vi har i hvert fall funnet en veldig fin plass her på stranden i Alicante. Jeg tenkte å bare presentere noen bilder fra stranden i paradis, tatt i går og i dag, så for å få brukt opp de. Og så vil jeg ikke legge på musikk, for jeg må forklare en ting. Det er sikkert mange som lurer på hvorfor de ikke har fått spilt av de siste videobloggene og kaffebloggene mine på mobiltelefonene og nettbrettene sine. Det er på grunn av at jeg har lagt litt flid ned i lydsporet. Brukte god musikk, musikk som er forbudt i Tyskland. Og som et resultat av at den musikken er forbudt i Tyskland, så blir hele videoen forbudt på mobile enheter. Forstå logikken, den som kan. Det vil si at alle de videoene du får beskjed om ikke er tilgjengelige, når du prøver å spille dem på mobil eller nettbrett, de kan du se på PC. Det verker på PC, så hvorfor det skal være bedre å se en video på PC enn på nettbredd eller en iPhone, det er helt ubegripelig for meg. Det er tyskerne som har feilen. Det bidrar ikke til å øke min sans for tyskere. Men han tyskeren som driver Chiringuito på Paradis, han er en helt annen sak, helt annet kaliber. Han gjør at du virkelig får sans for tyskere. Så jeg lurer på, når vi er ferdige med det litt triste oppdraget vi har her i Alicante, om vi rett og slett skal ta en tur tilbake igjen til paradis for noen dager. Det kunne jo vært hyggelig. Paradis er jo et nydelig, nydelig sted. Og været de nærmeste dagene skal være ganske bra. Om ikke like bra som i dag. For i dag har vi jo hatt oppimot 25 grader. Og i morgen så skal det dette ned til, jeg tror det var 17. Og dagen etterpå så skal det dette ned til 14. Men vi får se hva som skjer. Jeg tror faktisk at det blir at vi tar en tur tilbake igjen til denne stranden og til campingplassen i paradis. Alternativet er da Campeio. Det har vi også tenkt litt på. Men i løpet av noen få dager så vender vi nok nasen mot Merida og kjører hjem. Om vi da kjører via Ciudad Real eller via Sevilla, det har vi også diskutert masse. Jeg vet ikke. Inni byen via Hayosa så opplevde med dette her i går kveld. Dette er altså en brillebutikk, en optiker, som ikke har fulgt med helt i tida. Se, han har julepynt i vinduet nå.
Det synes jeg temmelig slukt, for å si det sånn. Men vi traff jo faktisk, ja, jeg skal ikke si hvem, men det var en på campingplassen som hadde julepynt på campingvognen sin fremdeles i paradis. Det synes jeg også var helt på trynet. Nei, få noe vekk julepynt, altså man har ikke lyst til å se det, egentlig aldri. For det er jo sånn hedensk ritual, det, denne Jesus-greia, overtro og sånt. Det er jo bare tull. Altså, julen skulle vært avskaffet, har ingen verdi. Ja, dette er rett ut forbi her som vi nå har parkert i Alicante. Jeg vet ikke helt hva plassen heter, men ja, nå ser dere hva plassen heter. Der har de en norsk klubb. Det hørtes jo utgangspunktet litt skremmende ut, synes jeg. Men vi hadde jo lyst til å finne en bar i dette området. Og det var veldig dårlig med barer, så vi måtte følge skiltet. Og ja, vi var jo ikke inne på den norske klubben da. Men vi fant et par barer rett med siden av, så var det ganske ok. Jeg vet ikke, jeg har ingenting imot norske klubber, altså. Det er bare det at for oss som bor i Merida, så er det bare så uaktuelt å være med i en norsk klubb nede med Middelhavskysten. Ja, så her ser dere den norske klubben. De har lagt pins som de selger. Og så har de også kjøpt en hjertestarter. Du vet, det er jo gamle nordmenn som drar til området. Og den hjertestarteren, den fant de ut at den skulle de plassere på apoteket, siden de har lengre åpningstid. Og så kan jo spanjoler bli redde av han også. Nei, det var en fin plass. Denne plassen her med, ja, hvor mange barer var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6 barer rundt denne lille plassen. Så du kunne jo gå bar til barrunde og ikke gå mer enn 20 meter. Fint vær, nydelig sol, det var en nydelig dag. Nå er vi tilbake til der som vi har parkert for kvelden da. Vi skal jo opp i 16:30 i natt og kjøre bort til flyplassen. Det er jo riktig triste saker. Vi har jo gjort det nok så mange ganger, og det er like trist hver gang. Men forhåpentligvis så stopper ikke livet her. Altså, det er vel en viss sjanse for at man kan klare å overleve de nærmeste månedene. Og så ser jo alt ut å bli bra igjen, typ å si. Nei, det er altså i hvert fall veldig vemodig. Det er det. Og ja, alle ting må jo ha en ende. Og nå får dessverre denne kjekke perioden, som jeg har avslørt relativt lite om her på YouTube, sin ende. Kanskje det med en senere anledning går an å fortelle litt mer detaljer fra disse turene våre. Men sånn som det er i Norge, så er det dessverre ikke mulig. Vi har i hvert fall parkert med sjøen, så jeg kunne jo ha spilt Phil Collins Home by the Sea. Men jeg kan ikke spille mer enn ca. 20 sekunder av den uten at det blir blokkert i Tyskland. Ja, midt i bildet nå så ser du altså flyplassen i Alicante. Der skal vi være klokka 5 i natt. Ha en riktig, riktig god tirsdagskveld. Ha det riktig godt. Home by the sea.